hjólagi einlagar, latta læra mál, eða teknilega fyrirlegar som... Hei, hjertelig velkommen til Vakurleiki.fo til Dina Bæksum sig tre. Og i dag så vil jeg ta som evne Náðigávurnar part 2. Og vi leser om Náðigávurnar særlig i tre mange kapitler i Bibelen. Rómbrævinum 12, 4 Korinth 12 og Efesusbrævið. Og jeg vil vi med at ikke hun er at du er til å lese disse kapitlene. Og i disse kapitlene tar jeg Náðigávurnar og omtaler jeg. Så vil det nett i samband med det som og samkomne. Som alle de som har sett sitt alit av Jesus. Og hvis jeg vil vite mer om det, så har vi gjort en video om det som øyder with Sishen. Og i Jesu kapitlen så legger du merke til at enda malet vi Náðigávurnar for å tjene samkomne. Og ikke seg selv om eller høyme noen. Hette nå andre pastor av Náðigávurnar, og vi kommer nok å ha øyne eller et forbærs av tre til snitt. Når vi tar om evne Náðigávurnar, så vil jeg lykke minne av at det stender omgangsene at vi må kjenne våre andre Náðigávurnar, og vi nøyder til et eller tjene gode vi tar imot. Vi tar best finne på i Bibelen om å bruke det. Så kanskje mange ting kan bruke Náðigávurnar ubevisst. Og nå det så løs at ta i god, stående seg til samkomne, så dølte jeg Náðigávurnar ut, men han gav øyne i åkken på et likam og ymske gaver at skje, og til allting som vi kunne bruke for Herren. Og til for å vite at lykke til oss om alle pakken av gavn og i tøynen og mine løyve. Det finnes trutje sjuntebudinger av gavn og i løyvene til øynene og hverandre tryggvande. Og alt dette kan brukes av tjene gode vi. Som nummer 8 så har vi naturlige egenløyker eller talenter. Dette godgiven evner som vi finner da vi var født. Og her har vi lømmes IQ, hvordan kloge man holse og styrke, teologi egenløyker, latte lærer mål, eller teknelige forløyker som at du har vært ved teltansvar til øyne ting som vi kan bruke for herren. Som er tve så har vi tillært evner. Dette evner som vi lærer oss gjennom livet eller noen andre lærer oss. Og det kan lømmes være beka, eller seima, kjøre bil, eller lære et annet mål, kanskje dansleg, til å holde annet mål, lære å spille et jobbføre, og så fremvegis her å se noen ting som vi kunne lære oss. Og et viktig minne til at høres vi ofte at jeg ikke er evne for å drive, så er det så mange mennesker som unge mulighet til å ha til å kunne seg hese evnene. Og så har vi andelige Náðigávurnar, og dette får vi ta oss om i hese videoen. Hvørjar andelige Náðigávurnar god signer og drever for en øyne støkken tryggvante. Og henne er bare evnene naturlige evner der som du er født ved og evner som du kan lære det, til er evner som alle mennesker har funnet fra godet. Men særlig ved en tryggvante til det at han får en Náðigávurnar fra godet og tar i hand til hver måte honom. Og det bruker vi den oppe til samkomne vis. Og øyne hver tryggvante, han øyne setter seg inn i disse tingene som god har givet oss. Og vi har gjennom hukse om hver egenlager, talenter og evner til å heve, så kunne vi bedre tjene gode vi tar imot evnene. Og en tryggvande, han øyer å fyrerøyge seg å tjene gode. Vi har kjørspet talenter, tilåkne seg egenlager og arbeid på Náðigávurnar. Arbeid på Náðigávurnar, tar mer til dømes. Om du finner gavene at lære, så innebærer dette øyne at du graskar og studerer så løs, at du vil førefri at lære. Tell seg at høy at du kanskje finner Náðigávurnar at lære, eller at undervise over Guds biblene, så må du selv arbeide for å kjenne innehaldet ut høy som du skal lære biblene. Og om du finner Náðigávurnar at djeva, så innebærer det at du lærer deg at omsida dine penger rett. Så løs at du førefri at utenna Náðigávurnar at djeva. Så her Náðigávurnar at djeva, men du må sjølver hava sjøldisciplin, og hava skil at du fortjallega høyma tja seg sjølvum. Så vi sørger at vi kan få Náðigávurnar, men det er nøkker vel som vi sjølver må teka og seta på fire. Men ganske til å spyrt, hvordan kan jeg arbeid på mine Náðigávurnar, og ta ikke vøyt hvor er? Jeg vet at det er kvært. Andalige Náðigávurnar, det er bare funnar og mettar vi at vera virkjen og aktiver fyrir god. Røyndir, det gjør oss innlitt inn i okkar egna egenløkker, og røyndir kan også menna nødgjør egenløkker. Så om du røyner å finne tøyne Náðigávurnar, så si ikke noe til å tjene, selv om det ikke er akkurat nækka som er innan tøyne egenløkker eller gaver. Dette kan være en måte til god til å fortelle deg hverjar egenløkker og gaver du finner, som du kanskje ikke visste er. Og om du er så visst og gjør hva du kan, så får jeg ære møvløkker å vise seg, som får jeg sette ljøs av
er og gaver som du ikke visste at du heier. Og et avhåverst at første fyr vi møter Philip I Bibelene I Apostelsøen 6, så sier vi at han gjør penig ut til åttjer og fatøk. Og jeg råkner ikke vi at Philip setter seg ned I åren at hoksa og møter virkelig hva han sa noen gaver. Han hoksa ut han I hva at her var en tjeneste og en møvelage at tjene gode. Og han tok møvelage. Philip, han visste trofeste og gjør seg tjeneste. Og derfor viser at Gud gav honom en ære tjeneste som var at evangelisere for en samaribikva. Og så ikke slapp han at evangelisere for en europeisk hirmann. Men åren alt dette så var han bare Philip som hjelpte åttjen. Og så var det øyne vi en mann som var Stefanus. Så trofeste og øyne tjeneste for flere møvelager at tjene herren. Har vi djevet noen til å lytte oss ut hava, så får han å djeve henne møyre og møyre møvelager. Og min tjeneste, hun begynner vi å tjene gode ved å smilast for han. Og her har vi Johan Petersen, just en av så flotte talve. Og her sier vi at nå ikke bo som djeven ødlom. Og nekker noen gaver som djeven sommer. Og det avhøver det at hva som vi ikke har ødl finnes her, noen gaver så har vi ødl finnes som å bo. Vi sier vi at noen gaver djeven til sommer, bo djeven ødlom. Vi sier tjeneste til en Náðigáva, djeva til en náðigáva, at læra til en náðigáva, at lýsa náði til en náðigáva, hafa tryggv, hafa fullkomlet alveg til gud en náðigáva, at evangelisera og fortelja öru mennesker om gud en náðigáva. Og så har vi bóinu som djífin okkur öllum som tryggvandi. Vi það finnst bó að tæna öru mennesker, så har vi finnst bó að djeva. Vi það öll finnst bó að færa djeva mennesker til lesa sér lærersvænir að læra til hei sin rættvise og døm og frels og vegin og alt det her som Gud hefur givet okkur að hluta og elska og það finnst bó að vera gau hvers við anna að vísa hvern öru nægja það finnst bó að lífa og í tryggf og það öll finnst bó að vera vitni Guds að evangelisera að fortelja öru mennesken Jesus og við sögja að som mennesker hafa finnst særlega nægjafir men við öll finnst bó að gera þetta Og så vil jeg minne deg nå at vi til røyer at gjøre alt for godt. Ta tydninger mest av ødelen at vi til røyer at gjøre alt for godt. Og det tydninger mye klare at gjøre alt for godt enn å oppdage på en nøye man hever. Og dette tror jeg vi øsene I Bibelene. Fjerde kapittel I Efesus, da vi leser om nye gavner, så minner hese kapittel okken også at vi må leve verdier og vi retter rævfestingen eller prioriteten. Og leder at vi kan øyne vi at vi verandre I øynelige andans og bande frierens. Og om Paulus snakker vi I Korintmenn om nye gavner I 4. Korint kapittel 12, så minner han tar om at vi helgeier gode. Vet at det ikke er tidligere tempelgods og andre gods bor I tikkum. Vet at det ikke er like han tikkere tempelhall I andans som uttikken som tider fra gode, og tider ikke tikkere egnå. Tider dorskje, du gode like han tikkere. Annars først tider et eller drekke, eller hva til gjøre, gjør det alt gode til dort. Og Rómbrævinum kapittel 12, her nye gavner vi nevner, ta byrger vi en avmenning om at djeva seg fullt og høyt til god. I avmenning tikkene til prøver vi miskunn gods at bæra fram likam tikkere som livande høyla gode domlet offer. Hette andalige godstyrkene tikkere. Bæra tikkene ikke som henda ølt, nå I veri omskapt vi endur nødja sinnes tikkere, så tid kunne røyna katt vilje gods I gode, domlige og fullkomne. Så vi det som slø av nøygaven. Og nødja som heter så vi omlai 20 nøygaven nevnter. Ja, 20. Og det nevnter I 4. Korint 12, Rómbrævinum 12 og Efesus 4. Vi sjeltrus etter Krist, skriver Paulus I 4. Korint 12. Nøygavner ymsker, men anden den samme. Nøygavner ymsker, men Herren den samme. Kraftagjørner ymsker, men god den samme som virker alt I ødlån. Men øynene kvarjon blir oppenbering andens givet til det som gagnet Såleis verer øynene givet visdomstale vi andan. Og legg mer til ikke ødlån. Øyre kunnskaper tala etter samme anda. Atre, ikke ødlom. Øren trygg I samme anda. Øren gaver av grua I samme anda. Ikke ødlom. Øren at gjøre kraftagjører. Øren profetagava. Ikke ødlom. Øren at døme
om andre. Øren ymisk slø av tungtalo, ikke utlån. Øren at utledja tungtalo. Alt dette virker hin øyne og sami andre som etter vilja søgnen bøyter øynene hverjen fire se. Paulus, han heldur av fram ved innom ørenlista og fyrir kroner 12-28. God hever i samkomna sett. For det første nekker til apostler, for det andre nekker til profeter, for det tredje nekker til lærere, så en kraftager, så en gaver grua, at hjelpa, at styra og imeslø av tungtalo. I 4 grunn 12, 20, så Paulus astralista. Han skriver, du alle apostler? Og vi vet at så det spørsmålet, nei, ikke alle. Best fire. Du alle profeter? Du alle lærere? Best fire. Gjør alle kraftager? Har vi alle gaver grua? Best fire. Tell alle tungum? Hva er Náðigávurnar som vi høyra negv i det? Men vær så god, sverig atter her, legg til mestres, best fire. Utlegg alle, best fire. Efter at Paulus har sett trutjelister opp og avviser rævildsjå, så ender han kapittel 12 i hesten åren. Men trai etter den største Náðigávurnar, så skal du vise at de kan menge en bedre ved. Og hesten listan hon sass tydelige at mitt andre tungetallet en av de prioriterende som lagst nere. Jeff Gatter er det stendere unga sann i Bibelen at Gud ekkjer okkur at troa etter tungetallet enn at vi utskulle hevana. Her stender, best fire. Vi trus etter Krist, så skriver Paulus i Rómbrævinum 12, til ogn så vidt heva nekvar limer og øyne ligame, men alle limer heva ikkje samme starv. Så ellers vidt mongo og et ligam ui Kristuse, men hvert vi ser vidt limer hvers annars. Vi tar vidt nu heva imsker Náðigávurnar etter nøyne i okkur i djiven, så lærte okkur om tannu Ogt profetagava, nøyde han etter som vi tar trygg, etter om det tjenesta, så lærte okkur akte etter tjenestene, etter om øyne lærere, etter lærdomne, etter om øyne amener, etter amenerne, det som bryter ut, som fele, gjør det av ærlun hoa. Han er fyrste med vær det vi luttne, han er miskunn gjør det vi glede, kærlodje vær ikke best øyde, skudget ytla, og halde fast vi gå. Og 2 etter Krist, det kommer Paulus alltid vi en lista, og hette han som er søgnaste i Efesusbrævið. Og han gav okkur nekkar til apostlar, nekkar til profetar, nekkar til evangelistar, nekkar til hýrar og lærarar. Fyrir at hinn í høylufu skuldu vera gjörð fullkomin til tænastuverk, líka hann Kristus til uppbygging. Samlaganum tryggv ui kærlega skuldu við á allan hótt veksa upp til hansara som høtta Kristus. Og vi kom tóin nú setta hesa listanar saman til oin. Og það umlaði 20 Náðigávurnar. Og það lagt að segja hvordan nekvar akkurat Náðigávurnar eru til sumarförun som umskarast þær og það mögulega nekvar sem ikke nefndar. Men takkar við það sem Paulus hefur nefnt, så sýttja við að við hafa apostlar, profetar, kunnskapartalo, vísdomstalo, hýrar, lærarar, amenarar, nekvar sem fyrstumenn som hefur gávur að styrra og gávur að evangelisera að döma andar, tryggv, tænasta, hjálpa, gefa, miskunna, búta út, kraftargerir, grúa, tungutala og útleggja tungum. Og þessum við mú hafa í húa þegar við suttjönda listan að fyrsta tugina sem við lesum á nýja smetta svo höfðu þeir best gamla smetta til uppbygging og anmenning og tröst. Það var fyrir en endan af fyrsta öld eftir Krist að allt nýja smetta var skrifa sem við hafa í dag. Og það fengum við allt orgut samanlagt som er sannlegin. Trúið er að skilja að það var törfur af mongu nægan og nýja smetta tugina som kunde bera bóðskapin bönnes frá Gud og til samkomna. Næst fyrir sem fyrir að granska apostlagavna, profetagavna og kunnskapartalna. Så jeg sier bara takk fyrir dag. Gleir meg så að vettelig næst fyrir.